Han er filosof og fredsforsker, forfatter og foreleser. Han er medlem av den norske Nobelkomiteen, og så var han medlem av pressens faglige utvalg i 14 år. Han er en klok fyr som snakker om store filosofiske og moralske spørsmål på en forståelig måte. Så vi har utfordret han til å synse litt om oss og bransjen vår fra hans ståsted. Det er stor glede å ønske velkommen til Henrik Syse. For en hyggelig introduksjon. Tusen takk. Nå gleder dere dere til 3 timer filosofi nå, gjør dere ikke det? Det dere har sett frem til her på det fine X-Meeting Point. Godt med sånne norske navn, synes jeg. Det noe sånn fint med det jeg leste plakaten her ute. Vi nå i det totale event-univers. Juhu! Det fint. Vi vel først og på møte. Det hadde vært fint med noen vinduer, men det fint og intimt her da. Uansett. En glede å være sammen med dere, det mener jeg oppriktig. Dette jo en forsamling hvor jeg i grunnen veldig mye gjerne heller skulle hørt en forelesning fra hver eneste en av dere om etikk, om hvordan vi opprettholder en sterk og god presse. Men nå er det jo jeg som blir bedt om å snakke med en. Tusen takk for utfordringen. Jeg lover å ikke snakke mer enn i 29 minutter og 15 sekunder, står det der. Jeg tror nok også noen av tingene jeg sier, ifølge det Arne sa til meg i sted, kan ha vært touchet på tidligere i dag av flere foredragsholdere, kanskje ikke minst Harald. Det verdensbildet vi ser i dag, og hva det betyr for pressen. Men jeg skal altså synse litt. Det jo litt morsomt, for det et uttrykk som visstnok min svigerinne fant på en bok. Siv Nordrum, sammen med en kollega, skrev en bok hvor hun fant på ordet å synse. Det nå snart 30 år siden. Og jeg hadde en av mine største suksesser i PFU-sammenheng, da jeg brukte det uttrykket i en debatt med Trygve Hegnar. På Bristol, arrangert av dere. Og da var spørsmålet, hva gjør dere for noe i pressens faglige utvalg? Og jeg sa jo at det jo vanskelig av og til. Noen ganger må vi jo synse litt. Den har han brukt den. I leder etter leder. At PFU-medlem innrømmer, det bare synsing. Ja. Så, men det jo hyggelig å kunne gi noe til Trygve også. Jeg skal oppriktig innrømme at det å få lov til å sitte i pressens faglige utvalg er noe av det fineste jeg har fått lov til å være med på. Dels på grunn av menneskene. De menneskene jeg har fått lov til å være sammen med der og få sitte i utvalg med så mange spennende personer både fra pressen og fra allmennheten, eller som Ingeborg Moreus Hansen alltid kalte det, folkedypet. Jeg husker de første årene var jeg vararepresentant for allmennheten, og det synes jeg var et av de fineste uttrykkene jeg visste at jeg ville ha lyst til å ha på visitkortet mitt. Så, hva du? Nei, jeg vararepresentant for allmennheten. Jeg har fått arbeide med noen enestående generalsekretærer, de to som jeg fikk arbeide med, Per Edgar og Kjersti, lært veldig mye av dem om etikk, og ikke minst lært det å forstå spennet mellom prinsipper på den ene siden og den konkrete virkeligheten på den andre, i den konstante dialog mellom de to. Også noe jeg har lært i PFU, som jeg i all ærlighet har tatt med meg inn i Nobelkomiteen også, som et fantastisk rom å være i, det å ikke ha bestemt seg på forhånd. Det å være i debatter hvor vi lytter til hverandre, hvor det ikke prestisje knyttet til det vi sa til å begynne med, og hvor vi ender opp med det resultatet som vi mener riktigst gitt debatten som har vært. Vi hadde han her Kappelen for noen år siden, som drev og satte terningkast på oss. Han fulgte møtene på direkten, og da var det litt kritikk av oss som endret mening underveis. Og han om det, jeg tror det noe av det fineste som vi kan gjøre. Det jeg da lærte meg etter det jeg har regnet ut med å være mellom 80 og 100 PFU-møter, at man blir jo aldri ferdiglært i dette. Jeg elsker historien om legen som skal utføre en meget avansert operasjon, at pasienten åpenbart nervøs, ser opp på legen og legen ser ned og sier, ja, men ta det helt med ro. Denne operasjonen har jeg gjennomført mer enn 100 ganger før. Åh, det var da godt å høre, sier pasienten. Hvorpå legen sier, ja, en gang må jeg jo få det til. Og kanskje føltes det sånn etter et og annet PFU-møte også. Det krevende problemstillinger. Hvis jeg skal si at jeg har et mareritt i dag, så det frykten for at historiebøkene om 100 år kommer til å skrive at tiden for det liberale demokrati og den liberale rettsstat var kort. At det var et vindu etter den 2. verdenskrig, en enorm optimisme i kjølvannet av den kalde krigens slutt, men det varte ikke lenge.
Det var ikke et system som klarte å forsvare seg mot fiender utenfra eller innenfra. Jeg håper ikke den historien er sann. Men vi ser trekk i vår tid i store deler av verden. Favorittuttrykket for øyeblikket er at demokratiet er under press. Ikke helt klart å finne ut hva dette under press betyr, men jeg tror det betyr at man er da utsatt for utfordringer. Og jeg ser på det som en oppgave som dere må være med og løse for oss. Og da er pressetikken en veldig viktig del av det, for det at folk flest har tillit til pressen, opplever pressen som noe som er nært, opplever pressen som noe som kjemper, kamper som er viktige for oss alle sammen, også når pressen er kontroversiell, også når vi har sittet på den. Du, verden så viktig det er. Jeg ser Elin her også for øvrig. Flott generalsekretær du var, men deg fikk ikke jeg jobbe med. Men hvis jeg en gang kommer tilbake igjen, da. Ja. Mitt forbilde er Georg Gapnes. Etter 20 års pause kommer jeg tilbake igjen. Ja. Det var en trussel. Ja. Dette har jo også å gjøre med at vi lever i en verden med veldig raske endringer, så det er vanskelig å forstå. Nå er det vel snakket nesten for mye om Donald Trump, men han er jo likevel et eksempel på noe som vi ikke har forutsett, og som så plutselig preger vår verden. Hvis vi skal holde oss unna ham, så er min favorittillustrasjon på raske endringer for tiden, det er en jeg bruker når jeg holder forelesing om yrkesetikk. Den er veldig enkel, men den minner oss om hvor fort ting går. Det er litt i ære for Per Edgar også, skrivemaskinen. Ikke minst denne her, den elektriske kulehodeskrivemaskinen. Er den ikke fin? Jeg husker min far fikk seg en ny elektrisk kulehodeskrivemaskin. Jeg vil tippe ca. 1980. Med rettetast. Med minne for de siste 30 tegnene han hadde skrevet. Husker dere den? Helt utrolig. Du trykket på en knapp, og så var det sånn Tippex-fargebånd, og så gikk den baklengs og tok bort bokstavene. Og jeg husker jeg tenkte, nå kan ikke teknologien komme lenger. Hva gjenstår å oppfinne nå? Bang, så var den borte. Nå er jo skrivemaskinen selve definisjonen på en moderne museumsgjenstand. Mange av dere har sikkert fått med historien, hvis noen en sann historie med en gutt som finner en skrivemaskin i kjøleskapet hjemme hos sine foreldre, og utbryter dette. Det er jo genialt. Det er PC med innebygget printer. I PFU i gamle dager hadde vi historien om hvis Per Edgar ikke var på kontoret, hvorfor han ikke var der? Jo, han er ute og kjøper fargebånd. Nå har vi jo den der til høyre. Smarttelefonen, som jo er et symbol og samtidig en realitet i høyeste grad, et symbol på rask forandring, en realitet som gjør at vi, visstnok ifølge et foredrag jeg hørte for ikke så lenge siden, har en computer i lommen med en komputasjonskraft som er 120 millioner ganger sterkere, det man fant i datamaskinene som drev Apollo til månen i 1969. Og det er utrolige tall, det er sånn at jeg ikke forstår dem engang, jeg vet ikke hvordan man finner ut av det, men det betyr jo at vi hele tiden går rundt med ting som har en enorm kraft, men ikke egentlig har forberedt oss på dem, og det er jo litt av det som er problemstillingen i dag, at det skjer veldig mye nytt, som vi dels ikke har forberedt oss på, og som dels endrer veldig mye av vår kommunikasjon. Altså, Oslo-politiet påstod nylig at de mener å kunne korrelere tydelig, dere vet forskjellen på korrelasjon og årsak og virkning, korrelasjon er når to ting skjer samtidig, men vi vet jo ikke om de er forbundet, og årsak og virkning, da kan vi forbinde dem. Favoritteksempelet mitt som jeg bruker for studentene mine er fra kriminologene, som mener å kunne påstå at i hjem med piano er det mye mindre sjanse for at barna blir kriminelle. Og hvis det er årsak og virkning, så er det beste kriminalitetsforebyggende tiltak i Norge er å kjøpe piano til alle. Jeg tror det er korrelasjon, og ikke årsak og virkning. Selv om en pianolærer påstår for meg at nei, det er årsak og virkning. Det tar så mye tid over på piano. Poenget mitt her er jo at Oslo-politiet, og dette er jo en relativt åpenbar ting for mange av oss nå, men det var jo ikke slik opprinnelig, mener å kunne korrelere opp mot hverandre økt seksuell trakassering, apropos et viktig tema vi snakket om her, økt seksuell trakassering mellom ungdommer og innføringen av smarttelefon. Klart at dette her er to fenomener som følges ad. Og det er interessant, for det var ingen som oppfant smarttelefonen med det mål å skulle øke seksuell trakassering i samfunnet. Men det er ting som faktisk følger med som en del av en teknologi som vi ikke nødvendigvis har forberedt oss på. Nok en gang et tema jeg ikke er spesialist på overhovedet, men jeg vet at det er en del psykologer i dag som er bekymret for en barnegenerasjon som vokser opp, som får mye mindre øyekontakt enn før. Kan høres ut som en litt triviell ting. Men det er jo visstnok slik at særlig de tidlige årene så er hjernens utvikling helt avhengig av trygg øyekontakt med voksne. Og vi vokser nå antagelig opp med en generasjon som får mye mindre direkte øyekontakt fordi vi ser annet sted. Jeg mener ikke å være en kulturpessimist.
Og heller ikke en teknologipessimist. Jeg er glad i smarttelefonen. Jeg mener, det første jeg gjør hver morgen er jo å skru på den for å se hva Donald Trump har sagt for noe nå. Men jeg innrømmer likevel at det er noe med hastigheten i det som skjer, som også gjør at den frykten jeg understreket til å begynne med styrkes. Fordi jeg ikke helt vet hva det er som skjer i samfunnet, som uten at vi har forberedt oss på det, kan være med på å utfordre den demokratiske, liberale rettsstaten som vi alle er så opptatt av. Mange andre ting som truer også. De fleste vil jo ha snakket om ideologi. Her i forrige uke jeg regner jeg med at en del av dere fikk bakoversveis da den europeiske menneskerettighetsdomstolen ga medhold til Østerrike i en blasfemidom. Altså, det er mange ting som truer, men dette her er en av dem. Noe av det mest interessante med denne er jo at hvis jeg får lov til å komme igjen på Redaktørforeningens årsmøte om 15 år, og jeg regner med dere er her ennå, da vil jo antageligvis den være der. Til venstre, da vil vi le litt av smarttelefonen. Husker dere smarttelefonen? Da ler vi litt av den, sånn som vi nå ler av faksen. Dere husker faksen? Jeg tror min far mente vangien var kommet til verden da du kunne putte inn et papir et sted og ta det ut et annet. Husker dere hvis man ringte en faks ved feiltagelse? Tenk man, wow, dette er high tech, sånn er den nye verden. Nå ler vi litt når vi ser et brevark med faksnummer på. Tenk meg, her er det på ny tid å finne et nytt. Og det mest interessante av alt er jo at vi ikke vet hva som er på høyre side. For alle de teknologene har sine ideer, men det er ganske påfallende. At vi vet ganske lite om den konkrete utforming av kommunikasjonen bare kort tid frem i tid. Det skaper en enorm grad av usikkerhet. Jeg liker det bildet der. Det er hentet fra min onkel som arbeidet en del år i Nord-Norge. Og da tok han snarveien til Oslo gjennom Finland, jobbet opp i Finnmark, og da så han favorittveiskiltet sitt, et finsk fareskilt. Det er en trekant, og under står det hittaste, eller ikke leike, eller et eller annet sånt. Så kjører du bortover da, og du vet du skal være redd for noe, men du vet ikke hva. Kommer det ovenfra, kommer det nedenfra, fra siden, er det glatt, er det fare for helg, hva er det? Mine venner, livet er i grunnen som et finsk fareskilt. Vi blir fortalt at nå skal vi være i beredskap, det hører mye om, nå skal vi være i beredskap. Men vi er ikke helt sikre på for hva. Jeg trodde det var fare for isvuller. Takk til Reidun som fant bildet på nettet. Jeg trodde det var det. Men jeg har kjørt det gjennom Google Translate nå. Og det er visst nok kjør litt langsommere. Og uten å skulle strekke bildet for langt, så vil jeg vel mene at det i grunnen gjør bildet enda bedre. For det minner jo om det vi kan kalle den generelle beredskap. Ikke sant? Hvis du ser et fareskilt, og du ikke skjønner hva det betyr, og du befinner deg i India, eller Indonesia, eller Finland, eller Finnmark, så er det den generelle beredskapen som blir den viktigste. Kjør litt langsommere. Sørg for at bilen er i orden. Sørg for at du er våken. Sørg for at du har noen å prate med. De tingene gjelder uansett de. Og det er for meg et bilde på noe av etikkens grunnleggende viktighet i vår tid. Og med grunnleggende mener jeg også det som synes mest åpenbart. Altså, apropos forrige tema, så fikk jeg lov i vinter til å være med i et utvalg som så på noen sånne MeToo-saker. Det er triste ting. Det er ofte mennesker som er veldig lei seg på noen på begge sider. Det er noen ganger mennesker som er alt for lite lei seg. En av de tingene som slo meg, ja, kanskje det som slo meg mest, var at det rådet jeg hørte fra alle involverte i sånne saker, er at det vi ikke har vært flinke nok til, det er det mest grunnleggende. Det er ikke i retningslinjer, systemer, apper eller apparater at løsningen ligger. Men det er i at vi faktisk må bli flinkere til å snakke med hverandre. Tørre å snakke om det som er vanskelig. Lytte bedre til hverandre. Klare å si unnskyld. Og dette er tilsynelatende ganske banale ting. Ja, det er sånne ting man noen ganger blir møtt med når man arbeider med etikk. Ja, ja, men det vet vi jo fra før. Blæ, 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 vi vet da, det er ikke noe originalt i det. Og så viser det seg at det er der vi oftest feiler. Og for meg er det også et bilde på presseetikken på sitt beste, at den tør å gå tilbake til det helt grunnleggende. Derfor sier jeg gjerne når jeg blir spurt hvordan det var å sitte i PFU, at de viktigste sakene for meg var ofte de sakene, og det vet jeg de andre utvalget var enige i, som det ikke var mye presseoppmerksomhet rundt, og det var ikke en eneste kjendis involvert. Men det var den personen som opplevde at det som sto om min døde datter, det stemmer ikke. Og dere skulle ikke brukt det bildet. Det bildet var fra 18-årsdagen henne, så jeg visste ikke at det skulle komme i avisen, og det gjorde veldig vondt. Og så kan avisen svare tilbake, ja, men det lå åpent på Facebook, vi må jo ha lov til det, og mener du vi skulle ringt deg? Og så innser man etterpå, ja, vi skulle ringt deg. Akkurat det vi skulle ha gjort. Og så innser man at det ligger i dette helt nære, helt grunnleggende, den mellommenneskelige kommunikasjonen.
Og det vet mange av dere som sitter her også. En kjepphest for flere innenfor PFU. Når vi kan få til den minnelige ordningen. Når får vi til den minnelige ordningen? Det er ikke for å komme unna en sak, det er ikke for å gjøre det lettere. Ofte er det vel så tøft. Men det er der man snakker med hverandre. Ser hverandre i øynene. Opplever at vi kan forstå hverandre. Ja, at vi kan kjøre litt langsommere. For å bruke dette bildet i all sin trivialitet. Jeg skal oppsummere dette. Jeg er enda bare på innledningen. Jeg har veldig lang innledning. Men jeg har veldig kort foredrag. Så det går opp igjen. Dere skal bli ferdige i tide. Det lover jeg. Det var noe vi aldri hadde på PFU-møter. Det var at det var et sluttidspunkt. Da. Det går ikke det. Det var noen ganger det var sånn, jeg må rekke et tog 1:30. Da fikk du et ganske skarpt blikk, for der kunne vi sitte lenge. Og bra er det på sett og vis. Oppsummeringen min er enkel og greit den følgende. Raske endringer, som det jeg nå har snakket om, skaper jo en fare for det vi kan kalle fartsblindhet. Det er kanskje et trivielt bilde det også, men jeg synes det er ganske godt. Dere vet hva det er, ikke sant? Man har kjørt fort lenge, og så merker man til slutt ikke at man kjører fort, fordi man vender seg til forandringen. Altså, jeg vet ikke om noen av dere har kjørt på autobahn i Tyskland. Det er skummelt, altså. Plutselig er du oppe i 150. Skummeleste er hvis du skal stoppe på bensinstasjonen for å fylle bensin, og du tror du står stille og du er ennå i 80. Vår tid kan være preget av nettopp en form for fartsblindhet, fordi så mye skjer hele tiden at vi klarer ikke helt å analysere hva det er, forstå hva det representerer, og ikke minst forstå hvor de mulige faresignalene ligger. Jeg er sikker på at jeg har mange av dere med meg. Når jeg sier at Cambridge Analytica-skandalen, jeg velger å kalle den skandale sist vinter, den var vi ikke forberedt på, men mange av oss tenker at den burde vi ha vært forberedt på. Men det kommer så raskt at dette fenomenet Facebook, hva som finnes tilgjengelig av informasjon, hvordan den brukes og hvordan den kan brukes til å manipulere noe så grunnleggende som frie valg, jo, det er ting som vi muligens burde ha sett, men det kommer så raskt. Jeg merker det jo selv. Som tenåringsfar klarer jeg jo ikke å følge med på hva det er som faktisk skjer. Jeg prøver jo da. Nylig kom en av 17-åringene til oss med et sånt, vi har 17-årige tvillinger, kom med et kult bilde. Og da spurte jeg, å, fikk du det på Insta? Jo. Og da fulgte jeg det. Yay! Nå er jeg med. Og da fikk jeg tilbake, å, det er så 2017. Og da viser det seg at Insta, det er bare noe som foreldre som prøver å være kule, prøver å si. Selvsagt skaper dette nye mediebildet fantastiske nye muligheter. Sosiale medier er jo den typen tveget sverd for dere og for oss alle sammen. Og vi skal aldri glemme de nye mulighetene som finnes, både til å spre informasjon, til å styrke demokratiet. Altså i all ydmykhet som medlem av Nobelkomiteen, så må jeg jo si at en av de fineste prisene som jeg vet om, og det er fra før min tid, så jeg kan understreke det med ydmykheten, det er Malala, på grunn av hennes ideal om at det som redder demokrati og verden på sikt, det er utdanning til alle, med den utjevnende effekt det har. Vel, det som kan medføre at det blir en realitet i mange land i dag, hvor det ikke har vært det, det er jo nettopp de sosiale mediene og smarttelefonene. Fordi man kan spre verdens beste lærebøker, oversatt til lokale språk, med mulighet til direkte tilbakemelding fra en lærer via en smarttelefon. I mange fattige land finnes det ikke veier så du kan komme deg til en skole. Men veldig mange har smarttelefon. Så det viser noe av det tvegede sverd, det underlige vi står overfor. Det som jo en sånn verden utfordrer oss til, er at vi må være sosiologer alle sammen. Vi må følge med på det samfunnet vi er en del av. Hvordan det er sammensatt og hvilke problemstillinger det medfører, som vi kanskje ikke umiddelbart ser. Og så krever du ikke minst av oss at vi er bevisste på hvilke verdier vi aller mest trenger å beskytte. Og det er vel det jeg har lyst til å holde et foredrag for dere om akkurat nå. Og jeg har 11 minutter og 52 sekunder igjen. Tanker fra en menig PFU-er. Ja, det har alltid vært. Jeg har vært menig hele tiden. Jeg liker å være menig. I forsvaret ble jeg ikke nok Fenrik, og det er jeg litt stolt av, for da ble jeg Fenrik Henrik. Men jeg ønsket aldri å bli løytnant. Skal jeg være i forsvaret? Der var det jo mye snakk om etikk og sånt, og jeg var i en sånn tropp hvor det var en del akademikere, så vi pleide å stille en del spørsmål vi, om ting. Men det var ikke alltid så lett, for det. Da skjønte vi ikke at dette måtte vi jo bare gjøre. Hadde ikke tid til å stille spørsmål i felt. Og da husker jeg det var et sånt favorittuttrykk som noen av offiserene hadde, det var, det er jo som pøls i brød, vet du, synes jeg. Det er som pøls i brød. Alle mine overordnede i forsvaret snakker enten nordnorsk eller trøndersk i bakgrunnen mitt. Vet ikke om det var sånn, det er det jeg husker. Og da var en av favorittene, det var en sånn pøls i brød, vet du. Og da skjønte jeg at nei, det var ikke noe mer å diskutere. Jeg mener å huske at det var en som sa til meg, Syse, du har sivil graut mellom ørene dine.
Jeg tok det som et kompliment, jeg. Hva er tankene jeg gjør meg etter å ha fått lov til, og det er virkelig et privilegium, å sitte i PFU i alt 14 år? Sikkert alt for lenge, vil noen mene, men jeg ble nå spurt og hadde veldig glede av det. Det første sier jeg ikke for å smigre dere, men jeg mener det oppriktig. Redaktørene er livsviktige. Det som er noe av det vi ser med det moderne sosiale mediebildet, er jo på sett og vis at alle er redaktører, eller hvem som helst kan opphøye seg selv til å være redaktør. Det er et demokratisk potensial som ligger i det. Men samtidig er det noe ved de institusjonaliserte. Hvem er det vi spør, og hvem er det som skal svare? Noe av det som gjorde virkelig inntrykk på meg i mine år i PFU, det var de redaktørene, og dem er det mange av, og sikkert mange i dette rommet her, som brukte masse tid på å svare på PFU-klager. Og ikke bare når de kom inn i sin formelle fase, men også i de første rundene. Noen ganger fordi brevet kom håndskrevet, kom brevet tilbake håndskrevet. Det var ting som ikke nødvendigvis noen andre ville se, men det var opplevelsen av «the buck stops here». Er det noen som utfordrer oss på det vi har gjort, og som mener det er gærent, da må jeg reise meg opp, ta ansvar, og faktisk si fra om hvorfor vi gjorde det, eller rett og slett si unnskyld. Redaktørene har også den rollen at de kan være med og skape diskusjon uten å være midt oppi sakene, kunne ha en viss avstand til ting, ha en strategi for hva vi skal gjøre, og kanskje ikke minst være forbilder. Min første jobb i journalistikkens verden var sommervikar i Tønsbergs Blad. Jeg har dekket samtlige agurkpriser i Sørfylket. Det var et fint sted å jobbe, for det var ikke veldig tabloid press der. Det var overskrifter av typen «Det var hyggelig på eldretreffet på Stokke i går». Det var overskriften. Så det var en fin tid, det var på 1980-tallet. Og det var en redaktør som het Svein Døvle Larsen. Og jeg skjønte nok ikke da. Han gikk jo bort for ikke så lenge siden, et flott minne. Jeg skjønte det ikke da, men jeg skjønte etterpå at det han diskuterte på morgenmøtene hver morgen, det var etikk, det var, bør vi gjøre dette, bør vi trykke dette? Jeg husker jeg holdt på med en sak som var ganske brennbar. Jeg hadde funnet ut noe om en eller annen bolighai i Tønsberg, og det var selvmordstrusler, og det var det ene med det andre, og da jeg var ferdig med saken, så sa han, jeg tror ikke det er lurt å trykke den nå, for jeg tror de menneskene som dette gjelder, vil få det så vondt når de er på trykk. I høst er det litt annerledes. Er det greit for deg, Henrik, at jeg bare lar saken ligge litt? Den kunne vært knakende godt førstesidestoff, og jeg skjønte det var en redaktør som ikke var så nær saken, ikke hadde noen prestisje i den, og som tenkte på de menneskene i Tønsberg som skulle lese den. Kanskje er det enklere når du er en abonnementsavis, hvor 99% av abonnenter og resten er et løssalg som bare er uviktig i den store sammenhengen. Og likevel skjønte jeg vel etterpå at det han hadde lært meg, det var etikk. Etikk fra oven, etikk fra den som er sjefen. Redaktørene er livsviktige også som forbilder, og da kanskje ikke bare innen sitt eget medium, men også for andre. Det er flere mennesker i dette rommet her. Jeg ser på flere av dere mennesker som jeg setter veldig pris på i den måten dere er med på å forme samfunnsdebatten. Punkt to, og dette kan høres litt sånn paternalistisk ut at jeg står her og belærer dere om noe. Dette kan dere like godt som meg, men jeg sier det noe likevel. Journalister må læres opp i og involveres i den etiske samtalen til daglig. Og hvis jeg skal innrømme noen saker hvor jeg har vært skuffet, og det skjer jo det nå når man sitter i PFU, vil jeg tenke, den der var da unødvendig. Enda en 414. Tok vel ikke så lang tid å ta den ekstra telefonen? Så innse at de journalistene som har sittet med dette på ettermiddagen har ikke hatt noen redaktør som har gått rundt og snakket om dette. Kanskje har vedkommende ment å gjøre det, men de har i grunnen aldri hørt det. Det de har hørt er at det er dårlig tid nå, og vi skal gjerne ha den saken på nå med en gang, og det er sikkert nok, og du prøvde å ringe, gjorde du ikke det? Ja, det er greit. Og så er denne samtalen, som veldig ofte kommer i kjølvann av sånne PFU-saker, ikke egentlig til stede. Jeg vet at i mange redaksjoner er den det, men mye press, mye nedskjæringer, mye det synes ikke å være tid til. Vi må aldri, aldri ta bort den etiske samtalen og de etiske begrepene fra det journalister opplever i det daglige. Og dette er selvsagt også en utfordring til journalistutdannelsen. Det henger sammen med følgende, nemlig at yrkesstoltheten må dyrkes, og den må inkludere etikken. Yrkesstolthet kan være noe av det fineste, men også noe av det mest drepende for en god etikk. Det temaet jeg arbeider med til daglig er militær etikk, som jeg arbeider med som forsker. En sterk offisers- og soldatidentitet kan både være militær etikkens beste og verste venn. Det kan være det som gjør at nei, vi er noe annet, vi er drapsmaskiner, vi nemlig for å sette litt på spissen. Og det er sånn etikk, det er noe utenfra det.
Og det motsatte nettopp der. Hvor, ja, men vi soldater. Og sånt gjør man bare ikke. Jeg pleier å bruke en historie fra Michael Walzers berømte bok Just and Unjust Wars. Fra 1977, Michael Walzer, professor på Princeton, som har skrevet mye om etikk i kampens hete. Og eksempelet som han bruker, han har flere, men det som gjør mye inntrykk på mange, hans historie om Erwin Rommel, den beryktede og berømte pansergeneral i Nordafrika, som jo kommet ut av historiens lys relativt godt, jo fordi han var en profesjonell militær, tross alt. Han var ikke noen glødende nazist, han kom jo til slutt på kant med Hitler. Eksempelet som Walzer bruker fra kampene i Nordafrika, oktober 42. Hitlers beryktede kommandoordre om krigsfanger utstedt. Den fikk konsekvenser også i Norge, som jo sier at etter avhør det lov å skyte krigsfanger direkte. Og da sies det om Rommel at når han får den ordren, så river han den umiddelbart i stykker foran øynene på sine medoffiserer. For å gjøre det klart at sånt gjør ingen god offiser. Og det nettopp denne opplevelsen av yrkesstoltheten. Man gjør bare ikke slikt. Og det å dyrke den etiske yrkesstoltheten, stoltheten over også de tingene vi ikke gjør, stoltheten over de tingene som kan synes å komme i veien for oppdraget vi har fått akkurat nå, for meg noe av det viktigste med etikken, og noe som jeg har fått oppleve mye av i norsk presse, heldigvis, og som vi ikke må miste. Dette også en utfordring når vi får mindre og mindre redaksjoner, kanskje flere og flere som arbeider på deltid, mange freelancere, samme problemstilling i militær etikk, stadig flere innleide styrker. Vi kjøper sikkerhetsselskaper, så det de som torturerer i fengslene. For ingen har lært dem dette. Det et felles ansvar som vi har. Vi skal gå tilbake til noe av det vondeste, men også mest lærerike jeg fikk være med på i mine år i PFU. Så neste punkt viktig. Det var da jeg satt i et utvalg som så på dekningen av Tore Tønne i det som den gangen ble kjent som Tønne-saken. Det hadde ikke direkte med å gjøre at jeg satt i PFU, men jeg ble bedt av Per-Elga Kokkvold om å sitte i det utvalget fra PFU. Og da var vel en av de tingene som vi sterkest understreker i den rapporten. Den håper jeg det er verdt å lese ennå, den etter 3 uker i desember. Jeg tror mye i den gyldig ennå, og den overhovedet ikke noe forsøk på å henge ut noen redaktører og journalister, tvert om. Vi prøver å forstå situasjonen de sto i. Men det jo viktigheten av. Jeg var inne på det da jeg snakket om redaktørene, at det motstemmer i redaksjonen, og at redaktøren veldig ofte kan være en viktig djevelens advokat. Den som argumenterer mot det som alle de andre nå ønsker. Og som jo journalistene den gangen sa i Dagbladet, var vidt av problemet i denne prosessen nettopp at redaktøren var bortreist, for han hadde fått i en 50-årsdagsgave og skulle få lov til å reise til Kuba, og det var ikke lett å få tak i noen der, og det var sikkert en flott tur det. Men dermed var den som mest naturlig kunne vært motstemmen i redaksjonen, var ikke der. Og de som fungerte som redaktører var de samme som også hadde stoltheten til og stoffet i denne saken. Jeg mener ikke plassere noen skyld, det er vi veldig nøye med i denne saken nå, og et selvmord som dette endte med er så komplekst at der skal vi i hvert fall ikke peke på den måten. Det ønsket vi overhovedet ikke, tvert om. Men jeg siterer hva disse journalistene sa selv. Og det var nettopp det, at motstemmen må være der. Særlig når det koker. Særlig når man får sms'er fra alle sine kolleger om at dette jo genialt. Dette blir skuppris. Da det viktig å ha den andre stemmen som kan spørre: skal vi holde igjen nå? Så mye fint i Vær-varsom-plakaten. Jeg stolt av Vær-varsom-plakaten. Jeg tror den sterk. Jeg tror den står som et internasjonalt godt eksempel. Skal jeg si det jeg liker aller best, så det vel overskriften. Eller det epilogen? Det står i hvert fall som motto at ord og bilder mektige våpen. Bruk dem med varsomhet. De jo mer enn våpen. De noe av det fineste vi har. Det noe veldig viktig vi har. Det midler som kan brukes i det fineste, men kan også være ødeleggende. Jeg skal avslutte med et bilde som jeg glad i, som bringer meg tilbake til utgangspunktet. Jeg tror at et godt samfunn å leve i, med alle de utfordringer livet bringer, det et samfunn hvor mennesker opplever at de har tillit til makten. Selv når makten antagonistisk og sier ting de ikke liker, så har vi tillit til makten. Vi glad vi har den makten. Og det inkluderer pressen. Og det et samfunn der man også opplever at avstandene ikke for store. Min favorittillustrasjon på det fra en sketch som noen dere kanskje husker. Den med Rowan Atkinson som Mr. Bean. Og det der han i kirken.
Og som kirkegjenger selv så har jeg jo litt sympati med Mr. Bean, for han skjønner ikke helt hva han skal gjøre. Skal jeg synge eller skal jeg ikke synge? Skal jeg sitte eller skal jeg stå? Halleluja! Halleluja! Han prøver å holde seg våken, da. Det mest elegante med den sketsjen dere kan finne på YouTube, det er prekenen som går i bakgrunnen. Den går hele tiden. Og den er omtrent slik. Hva er det vi hører for noe? Vi hører det Mr. Bean hører, han skjønner ingenting. Dette er ikke mens noen kritikk av norske presser, som er langt bedre enn sitt rykte. Men det er et godt bilde på noe, nemlig et bilde på mennesker som opplever at resten av samfunnet er bare mennesker. Mange mennesker opplever at samfunnet er sånn. Jeg var i samtale med noen som jobber i NAV for ikke så lenge siden, og de sa at det er mye av problemet vårt, for vi klarer ikke å kommunisere sånn som vi burde. Mennesker i veldig sårbare situasjoner lurer på hva skjer nå, jeg har mistet jobben, jeg skal inn i noe nytt, og så får de et brev, og så åpner de brev, og der står det. Og så kalles de til et intervju, og der er det noen som også sier meg. Og de drar på møte hvor noen skal forklare ting, og akkurat det samme der. Og så opplever man denne avstanden. Hvordan kan vi kommunisere med hverandre på en måte som gjør at mennesker opplever at vi er til stede i samme verden? Og der har pressen en utrolig viktig oppgave å spille. Som kommunikatør, som formidler, som agendasetter. Og selv om dere også skal være utfordrende og grave frem skandalene, også som trygghetsskapende i samfunnet vårt. Fortell oss om en verden der det også er håp, der ikke avstandene er så enorme som det mange får inntrykk av at de er. Jeg skal avslutte med bokstavlig talt å gå inn for landing. Nei, ikke bokstavlig talt, det er et mye misbrukt uttrykk. Det er også journalister som tror det at bokstavlig talt mener noe man mener veldig sterkt, eller betyr det. Hørte et sportsreferat på TV hvor noen sa at Brann spilte kampen bokstavlig talt med kniven på strupen. Så det for meg. Han malte bokstavlig talt fanden på veggen. Hi, hjelp! Det er billedlig, men det er en historie som handler om det jeg etter mine år i PFU opplever er noe av etikkens generelt og presseetikkens spesielt styrke. Jeg tror den åpner et rom. Mange mennesker opplever etikk som noen som snevrer inn. Tenk alt vi kan gjøre i verden! Alt dette får vi lov til! Og så kommer etikken, og så er det bare det igjen. Jeg håper vi kan tenke på etikken omvendt. Jeg håper vi kan tenke på en sterk etikk som noe som gjør at vi ser flere muligheter. Det utvider rommet vårt. Vi kan gjøre jobben vår bedre. Og vi kan være med på å sikre rettsstaten vår. Historien handler om en pilot som skal lande på en flyplass. Hun har aldri landet på den flyplassen før, så hun er skikkelig nervøs. For hun er redd for at hvordan skal dette gå, for hun er blitt fortalt at rullebanen er så kort. Rullebanen er så utrolig kort! Kjempekort! Så selv om hun er meget erfaren, så tenker hun at hvordan skal jeg klare dette? Svetten renner, hun blir fortalt, her må du bremse ned alt du kan på forhånd. Lande i lav hastighet, lande bang på enden av rullebanen og bremse med alt du har. Flaps, hjul, vinger, alt. Skikkelig nervøs, kommer inn for landing, ta sikte på rullebanen, lander, bang! Og stopper nesten med en gang. Og så sier hun, wow, det var kort rullebane. Og så sier annen piloten, ja, og så bred som den var! Vi må se bredden. Takk skal du ha.